Tusen takk, Eirik. Og jeg har lyst til å si at strålende foredrag så langt. Det pinpointer det potensialet vi har i Norge for innovasjon og næringsutvikling. Og ikke minst også de barrierene vi kanskje står overfor. Det jeg skal forsøke å gjøre dere kjent med nå, det er hvor i innovasjonssystemet kan dere få hjelp, og ikke minst også hvorfor skal dere bry dere om det å sikre rettighetene deres. Noen stikkord, innovasjonskraft, vekst og verdiskaping, det er det vi ønsker å få til. Og jeg starter her. Denne, jeg vil si, vakre båten heter X-Bow. Den er utviklet av Ulsteingruppen ved Ålesund, og den er ute på havene våre og hjelper til med offshore-virksomhet. Den startet med at Ulstein blant annet tok kontakt med Doga. De søkte DIP-midler og fikk, jeg tror det er ca. 1 million kroner. De søkte forskningsrådet og har fått ca. 60 millioner kroner i utviklings- og forskningsmidler fra forskningsrådet. Om de har søkt Innovasjon Norge har jeg ikke sjekket opp, men det jeg vet er at når de hadde designet, utviklet, testet, først sørget for at denne båten fungerte som den skulle, så har de sørget for å sikre de immaterielle rettighetene. Og det har de gjort gjennom å varemerkeregistrere, de har gjort ved å designregistrere, og de har gjort det ved å patentbeskytte, for å nevne noe. Jeg snakket med Tore Ulstein i går, og så spurte jeg, hvor stor ekstra verdiskaping har det bidratt til at dere nettopp har jobbet på denne måten? Tatt i bruk design som metodikk, sørget for å sikre deres immaterielle rettigheter. Og han indikerer, hold dere fast, ca. 50 milliarder mer i verdiskaping på bakgrunn av at de har jobbet, jeg vil si, optimalt og riktig. Ulsteingruppen er med andre ord noen å se opp til og lære av for veldig mange andre bedrifter i Norge. Så dere, vi har snakket jo om digital omstilling, så jeg må ha med et digitalt eksempel også. Dette er en Samsung mobiltelefon, et produkt sikret mange rettigheter på ulike måter. De har sikret design, det er designregistrert, det er sikret utformingen, varemerkeregistrert, som dere ser, både Samsung, produktnavn, oppstartstone, det er det det står. Det er sikret opphavsrettigheter gjennom programvare, brukermanualer, ringetoner, lyd, igjen oppstartstoner, bilder. Det er sikret patenter gjennom databehandlingsmetoder, operativsystemer, brukergrensesnitt, bildebehandling og artificial intelligence, altså den kunstige intelligensen som ligger inni her, den er også sikret. Det er foretaksregistrert, det er domeneregistrert, og forretningshemmelighetene er også holdt hemmelig. Og det bidrar også til de immaterielle rettighetene og bygge verdi for dette produktet og dette selskapet Samsung. Vi snakker om digital omstilling i dag, derfor så er dette relevant. Og merk dere hvor ekstremt mange måter det er å beskytte sine immaterielle verdier på. Det kan også bety at du skal holde ting hemmelig. Det har vi hørt om før i dag også. Så igjen, tilbake til betydningen av. Virgin, som vi jo kjenner som blant annet et flyselskap, men også mye mer, de synes at denne båten fra Ålesund var fantastisk lekker, så de ville bygge tilsvarende cruiseskip. Da kunne Ulstein sende et brev og si, det kan dere bare glemme, vi har sikret rettighetene dette, så dette må dere bare sette en stopper for. Og det lyttet store Virgin faktisk til. Det fører oss til, hvorfor sikre immaterielle rettigheter? Jo, det bidrar til å redusere risikoen for konflikter og søksmål. Det er veldig kjekt å slippe det. Det koster ekstremt mye tid og penger. Men i hvert fall, du har mye større sannsynlighet for å lykkes i det søksmålet hvis du har sikret rettighetene dine. Videre så har vi hørt at det tiltrekker offentlig kapital. Forskningsrådet, Innovasjon Norge, de vurderer i hvilken grad du har sikret immaterielle rettighetene dine, og at dette er gjort på en fornuftig måte. Det gjør også investorene. Vi har hørt om helseindustri. Du kan nærmest glemme å gå inn som helseindustri i markedet og be om investorpenger hvis ikke du har sikret rettighetene dine. Sånn er det for de fleste andre industrier også. Så det er helt, helt avgjørende for å få inn investeringskapital. I tillegg, det bidrar til økt innovasjonskraft, det bidrar til vekst, og det bidrar til økt verdiskaping, ref disse ekstra 50 milliardene i Expo. Så dere, skal vi løfte blikket litt.
Hvordan står det egentlig til i Norge når det gjelder innovasjon, næringsutvikling og ikke minst også verdiskaping? Og jeg ser her, jeg hadde litt sånn krisemaksimering når jeg lagde overskriften i går, og her har jeg fokusert på faktisk kriseforståelsen i Norge kjent. Vi skal holde på den, men det vi ikke må glemme det fantastiske potensialet vi har, dere, som vi nå sammen skal sørge for å ytterligere utløse. Vi har akkurat vært gjennom et valg, og vi har hørt mye om klima og grønn teknologi, og ja, det nedgang i oljeinntektene. Og det går raskere enn det vi trodde det skulle gå, enn bare for et år siden. Hva gjør det for Norge? Jo, det bidrar til færre inntekter inn til å dekke skole, helse, alle de andre tingene som vi liker og kjenner Norge som. På toppen av dette så får vi store demografiske endringer. Mange flere blir eldre, blir færre i jobb, færre som henter inn skattepenger til Norge. Med andre ord, pengepotten som vi skal bruke, den blir mindre. I tillegg til det så har vi et urovekkende stort eksportgap. Dette ikke veldig kjent, det begynner å bli oppmerksomhet om det nå, også blant politikerne, og det fordi dette viktig for oss i Norge. Så bare for å understreke det de andre har snakket om før i dag, det et stort behov for nytt næringsliv, nye arbeidsplasser, både i nytt og i eksisterende næringsliv, og vi må sørge for at det næringslivet utvikler sine produkter med klokskap og innovasjonsevne, bruker design, men også beskytter sine immaterielle verdier. Jeg har vært ute og lånt litt statistikk. Rett før sommeren så ga Menon Economics ut tall på eksport. Og som dere ser av denne grafen så viser Norges eksportutvikling den svak sammenlignet med andre nordeuropeiske land. Norge den nederste røde dottete linja. Tar du den blå linja som det også står Norge på, så det uten olje og gass. Men hvis dere ser på Tyskland, som sorte øverste linja, så har de en formidabel eksportutvikling i motsetning til Norge. Dette må vi ta inn over oss, dere. Tok med en statistikk til. Norge ligger langt, langt ned på lista når vi ser på eksport av varer og tjenester som andel av bruttonasjonalprodukt. Så kan vi gå til EPO, det europeiske patentbyrå. De gir ut årlig statistikk, og der ser vi at det å beskytte sine immaterielle verdier, det å få IPR på plass, det gir betydelig økt internasjonal konkurransekraft. SMB-er i Europa med IPR har så mye som 68% høyere avkastning per ansatt, sammenlignet med SMB-er som ikke har IPR. Så kan vi se på merker, det har vi snakket om før i dag. Veldig kjekt å høre at Holocare beskytter sin merkevare. Det gjør også de andre store globale selskapene, og de bruker dette eksplisitt som del av sin forretningsstrategi. Dette viktig å merke seg, og kjør på, norske selskaper. Vi bør ikke være dårligere enn som det. Så dere, hvis vi ser på statistikken av hvor mange norske bedrifter det faktisk som sikrer sin IPR, så det kun 9%. Og dette urovekkende. Dette må vi gjøre noe med. Og et fellestrekk for disse SMB-ene at de eier færre rettigheter enn de store bedriftene, og de eier kun nasjonale rettigheter. Norge et lite land, et lite marked. De fleste av våre bedrifter skal ut på det globale markedet. Ergo, de må beskytte sine rettigheter for det globale markedet. Dette Global Innovation Index. Den kommer oppdatert neste uke. I fjor, dere, så lå vi på 20. plass, krøp ned fra 19. til 20. Jeg krysser fingrene for at dette ser mye bedre ut når statistikken blir lansert, eller ny oppdatert statistikk blir lansert neste uke. Og hvis ikke, dere, så må vi sammen bidra til det krafttaket som det helt nødvendig at vi tar. Det stort behov fortsatt for økt kunnskap og bevisstgjøring om hvordan du kan ta i bruk det å beskytte dine immaterielle rettigheter. Så, Patentstyret, hva vår rolle, og hvem vi? Vi nasjonalt myndighetsorgan og kompetansesenter for immaterielle verdier og rettigheter, og vi bistår både samfunns- og næringsliv med å skape, sikre og håndtere de immaterielle verdiene og rettighetene på en god og profesjonell måte.
Det kanskje veldig relativt godt kjent at vi har ca. 178 saksbehandlere som top notch utdannet på å granske og behandle søknader innenfor varemerke, design og patent. Det som kanskje mindre kjent at vi også et kunnskapssenter for bedre bruk av immaterielle verdier. Vi holder kurs og foredrag, vi bidrar med forundersøkelser og dialogsøk, såkalt landskapsanalyser, og driver til og med en mentorordning for oppstartsbedrifter ved FoU-institusjoner. Vi var innom før i dag, kjenner du din freedom to operate? Det utrolig viktig at du gjør, og jeg hører at Holocare gjør det etter at de har beskyttet sin teknologi. Poenget dere kan banke på døra til patentstyret, og også få hjelp til å finne deres freedom to operate før dere søker patent eller varemerke. Hva det som unikt ved deres teknologi, og hvordan sørge for å beskytte den på en sånn måte at ikke dere konkurrerer med andre og faktisk ikke får det patentet dere søkte på. Avslutningsvis så vil jeg si, dette typisk, hva skal jeg si, kanskje kjent for å gjøre for de tradisjonelle industriene. Det vi ser at de bedriftene som både mange helse for eksempel, de lager en dings, men nå det også masse data du skal ha med deg, og vi snakker om en digital teknologi som også skal beskyttes, men det akkurat som at det litt ukjent. Ikke hold tilbake dere, ta kontakt og få hjelp hvis dere lurer på og har spørsmål om hvordan dere skal gå fram med dette. Ring kundesenteret vårt, send oss en e-post. Vi der for å hjelpe, og har også lyst til å si, det også Doga som medarrangør her i dag. Tusen takk. Takk og takk, Jannicke. Vær så god. Du slipper ikke unna døler, nei. Hyggelig, det. Ja, ikke sant? Ikke sant? Du, aller først, hvorfor tror du at bedriftene synes dette det fordi det vanskelig, eller gidder man ikke? Eller hvorfor gjør man det ikke? Hvorfor vi så dårlig i Norge? Nei, jeg tror det handler om mangel på kunnskap om hvordan man skal gjøre det. Mm. Norge, vi en kunnskapsnasjon. Vi gode på teknologi, vi gode på kunnskap, men så har vi kanskje ikke, og så det en annen ting også, som oppstartsbedrift, det så mange ting du skal gjøre i startfasen, og du har bare kanskje en eller to eller tre personer, så hvordan i all verden skal du også, altså rekke å få gjort alt, og så ikke dette kanskje det du tenker på først, men kanskje dette det du egentlig bør tenke på først, men sørg for å få hjelp til å gjøre det. Ja, ja for det noe med den hjelpen, for jeg tror veldig mange tenker at patentstyret det stedet jeg liksom sender inn søknaden min, og så må jeg vente og se om jeg får den godkjent eller ikke. Ja. Men faktum at dere kan også hjelpe til. Det noen som lurer på det der ute. Hva kan patentstyret hjelpe kundene med, direkte med, og hva bør man gå ut eller til andre å få hjelp med? Patentstyret har en såkalt veiledningsrolle. Det betyr at vi kan, sånn som dette, sant? Vi ute og forteller om hva bør du gjøre, og hvordan kan du gå frem. Vi kan gjøre såkalte dialogsøk. En bedrift kan ta kontakt med oss. Du får noen timer med en av våre granskere på det området som din teknologi ligger innenfor. Og så kan vi sammen hjelpe deg med å finne ut av, ok, kanskje hvis du rigger patentsøknaden din sånn og ikke sånn, sånn og ikke sånn, her ditt område, og du får beskyttet din unike teknologi. Jeg har lyst til å bringe en del av bransjen til, og det advokatene og de såkalte IP-rådgiverne der ute. De kan holde hver enkelt bedrift i hånda. Holocare brukte det som eksempel i sted. Han sa vi bruker advokater. Den rollen kan ikke patentstyret ta. Vi kan ha en litt mer sånn generell rolle, veilede innledningsvis. Og så trenger, i hvert fall særlig hvis du bedrift med komplisert kunnskap og mange former for rettighetsbeskyttelse, så kan det være god grunn til at du skal skaffe deg en god advokat eller gå til et IP-byrå og bygge den relasjonen. Ja. For da kommer man jo veldig fort inn i den andre tingen som i hvert fall for startups blir vesentlig. Da. Det dyrt? Det lukter jo mye penger. Varemerket billig. Mm. Og så skal ikke jeg si eksakt hvor mye. Men, og det høres som jeg ikke klarer å snakke, men det på grunn av vann. Takk, jeg tar litt vann. Patent, det kan bli dyrt hvis ikke du klok på å legge strategien. Hvilke land skal du beskytte for? Hvert land koster penger. Så igjen her det igjen strategien din. Det å bygge strategien fra dag igjen, det kanskje det aller, aller viktigste du gjør. Mm. Ja, for dette handler både om å legge til rette for at du på en måte får beholde verdiene, både altså, i de markedene hvor du har tenkt å være,
Men det jo også viktig, for jeg har også hørt noen sånne eksempler at ja, men vi skal jo bare være i Norge og i Skandinavia, så vi har ikke søkt om i Frankrike, og så dukker det opp noen i Frankrike som ser hva du har gjort, og så har ikke du søkt om, og så kan de lage, og så kan de likevel, så blir det en utfordring. Og det det som poenget. Du har nødt til å legge den strategien tidlig. Og selv om du legger strategien, så betyr at du skal sende søknad til Frankrike i dag. Men du skal legge en strategi om når det jeg skal sende den søknaden til Frankrike. Og da har du sørget samtidig for, og det bare sånn i forhold til investorpengene også, sant? Investoren stiller deg spørsmål om dette. Hva strategien din egentlig? Og det mye større sannsynlighet for å få inn både offentlige og private penger inn i selskapet når du har lagt denne strategien og svarer ærlig og åpent på det. Det profesjonalitet. Dette kan dere også komme med råd om. I patentstyret? Ja. Ja, vi kan i hvert fall veilede. Ja. Mm. For veiledningsrollen viktig. Ja. Veiledningsrollen viktig. Ja. Tusen, ja, du skal få sjokoladen din. Skal jeg også? Ja, du får også. Tusen takk. Jeg har fått det alle, så alle skal få. Ja, jo, vær så god. Tusen hjertelig takk til deg, Katrine. Og lykke til med, eller gratulerer med ny jobb. Nå har det jo vært en stund, men gøy? Det kjempegøy. Det kjempegøy, og så det meningsfylt og viktig, dere. Det handler om verdiskaping for hver enkelt bedrift, og det handler om verdiskaping for Norge. Mm.